Jeg holder på å restaurere opp en gammel Audi, og tidligere har Kenneth og Maria Elena fått ansvaret for å fikse utseendet på bilen. Frihånd, ja. I forrige episode fikk jeg være med på å lakkere det siste på bilen, men jeg fikk ikke lov til å se hvordan resten av bilen så ut. Jeg er tilbake i Konfliktdalen, og nå skal jeg møte Kenneth, for bilen begynner å bli ganske ferdig. Hallo, bare! Hallo, går det bra? Det går veldig fint, men jeg kjenner jo at jeg er litt sånn kriblet spent her. Det går liksom litt sånn rundinger for meg selv og lurer på hvordan det står til inn på her. Hvor langt har vi kommet i soga? Vi er ferdige med å lakkere. Nei. Jo. Er du ferdig nå? Ja. Er det snart på tide at jeg får kikke litt over, eller? Ja. Ja, kanskje. Da står jo en kar inne her også, monterer stereo også. Oh! Thank you, sir. Her ligner det på... herregud! Åh, så gærent! Ja, ble det gærent? Ble det feil? Sønn og døft! Åh, herregud og døft! Det er jo... Hvor er den bilen jeg leverte her, da? Nå er det nesten som det ordet kommer, skjønner du, som jeg ikke skal si. Åh, gud, så døft! Nei, så gærent! Vet du, det hadde jeg ikke klart å forestille meg engang. Og så, nei, så glad jeg ble nå. Se her. Det er jo det jeg sier. Det heter jo racerbil med æ. Racerbil heter det. Og gud, da er det så tøft. Nei, så tøft. Det er flere folk her også, jo. Her er Stereomannen. Her er Asgeir. Hyggelig. Du er på med anlegg, du. Du, jeg fikk i oppdrag å gjøre et nøkternsystem. Ja. I all hovedsak så er det jo å bytte ut originale høytalere som ikke var der. Ja. Ja. Originalt så sitter det jo høytaler her. Ja. Det vi har gjort da, det er jo da å koble rundt dette originale systemet som har vært der. Mm. Sånn at vi kan bruke det originale ledningsnettet i bilen. Så da har vi plassert så store høytaler som mulig. Ja. Det var 6,5 toms høytalere. Ja. Vi har gjort litt demping i dører. Åh, hvorfor det? Altså, en ting er jo å holde dekklyd og veilyden ute. Ja, støyne fra ute. Ja, støyne utenfra. Men det er jo bieffekten er jo at det blir mer lyd innvendig. For at du slår tilbake lyden, eller? Ja, og det kan du faktisk enkelt... Man kan da gjøre et lite dunk på døra. Ja. Og så kan vi jo ta på skjermen, som ikke har gjort noe. Ja. Ja, visst, søren. Ja, så da bytter vi ut... Høytalerne i dørene. Ja. Vi setter inn DAB-radio. Ja. Og vi setter inn sub. Ja. Ja. Kult. Ja. Jeg tenkte ikke det. Å, herregud, så tøft. Ja, det blir veldig tøft. Men jeg har noe mer å vise deg. Ja, for det var ikke noe inne inn. Nei, det er ikke noe inne inn. Kenneth tar meg med til nabobygget til Lars, som har fikset takboks og setene i bilen. Hei, hyggelig, Lars. Lars. Vi er spesialister på å lage takbokser. Og så har vi i tillegg en produksjon av setetrekk, skreddersydde bilinteriører. Ja, for det er veldig kult, for vi har jo originelle slitte seter, så da kan du faktisk ta de originalsetene. Mm. Du bør ikke kjøpe alt mulig annet rart siden. Ja, ja, ja. Hils på Inge, han er vår spesialist på setetrekk. Å, herre meg! Å, kjære vakre vene! Nei, med logo og greier, jo! Kjenner du igjen seta dine? Nei, ja, det er de gamle, altså. Du, verden. Hva er det du har... Er det de gamle setene jeg hadde? Det er de gamle setene du hadde. Den var jo tøffe jo når den ble sånn. Det blir litt annerledes. Hvordan var den? Så jeg har brukt noe skinn og noe alcantara, så blir det ganske bra. Og så brodert da? Da har vi brodert. Har du suttet på kveldstid da og koset deg? Ja. Da har jeg sittet langt ut på kvelden, vet du. Ja. Det blir jo kjempetøft. Ser bra ut. Ja, visst også se her da. Se på den da. Forsetene, baksete, nakkeputer. Så vi tyftet litt ekstra med den sømmen. Det var veldig tøft med den sømmen. Det var Inges forslag. Bra, Inge! Jo, takk. Ja, bra. Veldig bra. Men dette er ikke trekk. Dette er et reelt setetrekk, men det er skreddersydd til akkurat disse setene. Er det sant? Vi lager da, klipper ut stykke for stykke til akkurat den bilen din med den setefasongen du hadde. Vet du hva, det? Så dette er faktisk et trekk. Det er et setetrekk. Du kan åpne strikka på undersiden og ta det rett av. Er det sant? Det? Du legger i vaskemaskinen. Ja, det var imponerende. Ja, nå er det hyggelig at du er fornøyd med det, da. Ja, det må jeg virkelig si, altså. Ja, visst er det det. Ja. Åh, denne bilen blir fin, altså. Du, Inge, bra syn. Jo, takk for det. Ja, Lars. Bare hyggelig. Fantastisk. Litt med helsa. Ja, det skal jeg love. Nei, å nei, dette blir gilt.